Satan! Fan er det så sent? Jeg er så forbandet, og jeg har ikke kæret. Satan, det bøjer sig hele tiden. Det er godt, at jeg kender snakker. Jo da, det gjør seg. Med strøm maling, så ser det fint ut. Nordstein? Ja? Er du imot? Kom igjen da. Sånn! Du jobber hardt der oppe i hele tiden. Vær så forsiktig. Dette her er... Det er nytt for deg. Det er ikke kunstaktig å trykke det. Er det ikke det du holder på med? Ja, jeg er med det. Det er mulig for at du er hjemme i morgen. Nei, men da snakkes vi. Ja. Ok. Vil du leite ved steinet til litt ute? Ja. Og søksager de, ok. Hei, Tom. Hei. Ja. Han begynner halvsjukt. Forbanna jævla! Det er ikke mye gidder å demontere dette jævla etterpå. Vi bare skal se det for jobb. Ha det fint.